Altså, Hordbygda og Hareid møtes på Hordbygda stadion. Det er en kamp i 4. divisjon. Her ser vi spillerne møte hverandre på midten. Hareid er i gult, og Hordbygda i rødt. De møtes til hverandre før. Da vant Hareid 2-0 over Hordbygda på Hareid stadion. Her ser vi spillerne helse på dommerne, og de er nå klare til å møtes på midten, de to kapteinene pluss dommerne. Nå skal vi ta og zoome litt inn på dem. Her ser vi dommerne forklarer for situasjonen og kampen og hvordan de vil ha det. Her er da en mynt som de kaster i været, og Hovedbygda får starte kampen. Her har vi Hovedbygda. Skal jeg lite kamp opp. Kampen er da klar til avspark. Det er Hovedbygda som får avspark først. Startklart til kampen startet. Dommeren gir tegn til keeperne og linjemennene, og kampen er snart i gang. Hovedbygda hadde et nederlag mot Sivhessa, og er revansjesugne på seier i denne kampen her. De har fått Kenneth har da gitt treneren på Hovedbygda har gitt en klar beskjed at de nå må vinne snart kampene sine, ellers så kan de rekke ned faktisk i 5. divisjon. Så nå gjelder alle kamper fremover. Her ser vi Hovedbygda fremover. Her vil jeg ha offside, men det blir slått til midten, men litt for upresist. Hovedbygda får en ny sjanse. Ja. En god ball fremover. Og her kommer innlegget. Og nesten. Og der kan du se som det kan bli et straffespark. Det skal vi ta og se i reprise. For Hareid og ballen fremover. Her skulle det ha vært offside kanskje, men Lindholm har flagget nede. Keeper sparker langt ut. Og den blir heret tilbake til keeper til Hareid. Og her får vi en liten triksing av keeperen før spillet fortsetter. Her får Hareid corner. Det viser seg å bli en ganske lur, så lur at jeg er klar til å få med meg hva som skjer. Her ser vi en lur passning. Går til keeper. Og han skynder seg, sparker ballen kjempelangt ut til Hovedbygda sin spisser. Og derfor er det klart kontroll på ballen. Det kommer et lite innlegg. Og her har vi en ganske merkelig situasjon. Og her skal vi et litt skudd, men også langt over. Her får Hareid gult kort av dommeren, fordi han ikke har fått frispark i forrige situasjon. Han protesterer på dommeren som avgjør seg. Her får Hovedbygda ballen fremover på venstre side. Og her står en opptående situasjon som var litt merkelig. At det er ikke bare frispark til Hovedbygda. Vi skal se denne her i reprise.
Har får hobbyen av ballen fremover. Som et skudd, lik over mål. Her ser vi passning fremover. Her er keeper til Hobby har gått ned. Og han spilte en god kamp gjennom hele første og andre gang. Her ser vi Holbygdal passere ballen til hverandre. Han er på vei fremover. Han blir litt lang, dessverre. Her ser vi Holbygdal bryte en passning. Som en lang passning fremover til spissen. Som setter ballen enkelt på spissen. Og det er 1-0 til Holbygdal etter 18 minutter. Et ganske fint mål som vi skal se i reprisa etter at de feirer litt. Her ser du at de feirer og de er 1-0 over Hareid. Her ser du Hobbya passerer bønnen fremover. Han var litt handlinge. Hun går opp seg inn. Etter kort så feirer ballen fremover. Fokuset. Men det blir til slutt utspilt fra mål. Vi har Hareid på vei fremover. Holbygda spiller godt i forsvaret, som vi ser. Og de klarer å få ballen til i kast. Igjen ser vi Hareid på vei fremover. Holbygda spiller godt i forsvaret. Det blir til slutt et hjørnespark her. Hjørnesparket blir tatt. Og ballen blir til slutt sparket langt fremover. Her får faktisk Holbygda en stor sjanse. Her ser du det er 3 meter oppe. Det var litt for upresist. Og den kunne gått i farlig. Her får Hareid en god mulighet. Først er det frispark. Det blir tatt etter kort. Ballen blir sendt fremover i midten. Og der kommer spurt videre. Ballen til en Harald-spiller. Her er Harald veldig, veldig god. Her kunne det fort ha blitt noe. Men der får Harald spurt ballen ut på sidelinja. Her ser vi Hareid på vei fremover igjen. Her ser jeg et nytt frispark. Det blir tatt. Litt heldigere dine unger her. En mulighet her. Går til siden. Ballen er fremdeles i spill. Får ballen mot midten. Og en passning, og der er en god spiller. Fintet ut hele forsvaret. Men litt for upresist mot midten. Her har vi Hareid. Vi får en kjempetakling til Hobbygda. Vær fremover. Tunnel. Men skuddet blir litt for lett av mål. Men en god sjanse til Hobbygda. Her er Hareid en liten nøtt, men et godt forsvar for Hobbygda. Her kommer ballen fremover, og her blir det på kast. Hobbygda ser ballen fremover. Her blir han litt heldig og dusk, som en ganske frekk situasjon her. Her kommer et kjempe. Takling. Og sidrommene vifter med flagget. Og dommeren går bort til spilleren og sier at dette er hva han har slutt på. Bastion blir sikkert bult ut. Her kommer Hobbygda fremover. Fine passninger. Og der får han en kjempetakling mot seg. Og det blir gult kort til Hareid. Med en gang. Og det blir masse protester ifra Hareid sine spillere. Hobbygda kommer på beina til vårt.
mye prating i denne situasjonen her. Frisparket blir tatt. En rett til keeper. Vi setter fort i gang. Her ser vi Holbulat på vei fremme. Ikke offside her. Her har vi da offside. Men det blir til slutt et innkast. Og her kommer det protester. Og dommeren tolererer ikke protester fra Hareid. Kaptein får tilsnakk av dommeren her. Innkastet blir etter hvert tatt av Harald av Hordbygda. Vi ser at jeg kjemper med å få ballen mot mål, men det er vanskelig. Da går det hyper. Harald er ballen fremover. Her kommer en ganske merkelig situasjon som keeper og blir felt akkurat på sidelinja. Ganske hardt av Hareid som spiller. Det blir bare innkast til Hordbygda. Men godt spilt av keeper. Hareid på vei fremover. Her blir de felt ganske hardt. Det blir da et gult kort til Hordbygda. Frispark blir et kort tatt. Og nå skal dere se en kjempegod keeper for Hordbygda. Bokser han etter. Til gast. Her får Hordbygda en dominert fremover. Litt heldig her. Den får til slutt på den fremover på hele linjen her på veksida. Skutt inn i midten. Et godt innlegg. Bakerst står Hordbygda på den. Den blir klott til hjemme. Jonas Park er blitt tatt. En god corner. Men rett i keeper sin hender. Så får jeg bokse ballen til. Her ser vi en god forberedelse der. Hender ballen til midten. Passning fremover. Du ser der borte. Og det er ikke offside, men det blir dømt offside. Så ser vi et godt angrepp av Hordbygda som spiller. Det blir til slutt et frispark. Men det var ingen på takt der, så det var greit. Så kommer frisparket ifra Hordbygda. Det blir til slutt slått helt inntil keeper som lett kan ta ned på kinevalen. Satt og rast i gang. Rett før slutt av første gang får Hordbygda en god mulighet fremover. På høyre side. Det blir til slutt et hjørnespark. Her kommer hjørnesparket. Nå skal jeg være stille. Så er det bare å nyte denne fine corneren fra Hordbygda. Nå er det 2-0 til Hordbygda og Hareid. Det blir etter stadion. Nå skal vi se målet i reprise etter at de har jublet ferdig her. Ser vi corneren.
i mål. Då kan gutta fra Forbuda feire 2-0 over Hareid etter første omgang.